Jeg har jobbet som sommervikar her i 4 år på rad. Og gode kollegaer og fine arbeidsoppgaver. Jeg klipper med vanlige gressklipper og kantklipper i Sarpsborg sentrum. Så det er for det meste sånn midtrabatter i veiene og litt sånn sidekanter av veiene. For som har vært ute hele dagen og vært med hyggelige kollegaer. Det begynte med at pappa jobber her nede, og broren min har hatt sommerjobber her. Og da søkte jeg også, og så syntes jeg det er veldig greit å jobbe her, så jeg har kommet tilbake igjen flere ganger. Ja, jeg jobber for det meste ute på Tunevannet, og tar med søppel. Vaske doer, og så litt kantklipping innimellom. Jeg trives veldig godt. Det er hyggelige mennesker og bra arbeidsmiljø. Det er viktig å ha sommerjobber, for man får jo erfaringer i arbeidslivet. Da. Og også en veldig fin ting å ha på sommeren, så man ikke bare går rundt og dasser.